Velkommen til Konfirmant-TV, eller som jeg liker å kalle det, Konf-TV! Konf-TV, det Konfirmantleiren sin egen TV-kanal. Konf-TV, det blir vist 10 minutter før hvert morgenmøte. Sånn at i morgen tidlig, så må du huske, selv om morgenmøtet begynner kanskje på et eller annet tidspunkt, så må du være der 10 minutter før. Siden det ikke har vært noe før i dag, så tenkte vi at denne første sendingen fra Konf-TV, den skal handle om reglene på leiren, og den skal også handle om litt, om hva som skjer hvis du ikke følger reglene på leiren. Enjoy! Røyk, snus, alkohol og andre rusmidler er ikke tillatt. Møt presis til måltidene. Nå skal du lage over til slik at maten ikke er noe! Thank you, Lord, for giving us... Martin, det virker som han har en egen teknikk når det gjelder det å kommunisere med konfirmanter. Han takler vanskelige situasjoner på en god måte. Vær i seng til angitt tid. Du skal ikke være våken på denne tiden! Sov i ro og god natt, sov i ro, lille konfirmant. La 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 la. Konfirmasjonskappen kan du ligge igjen hjemme. Det er alt for tidlig å konfirmere seg! Men velkommen tilbake til høsten. Jo, etter at Martin har begynt å være med på leir, så har antall regelbrudd gått drastisk ned. Jeg aner ikke hvordan han klarer å holde den disiplinen. Ingen peiling. Kast bosse i bosse. Ser dette ut som kompass? Martin her? Jo, han er veldig hyggelig. Red Bull, battery og andre energidrikker er ikke tillatt. Det er ikke lov å bade uten badevaktestedet, selv om du har svømmeknappen.
Ikke båt! Ut på det vårt! Ok! Martin Berlanøyse, se. Hva føler du nå? Det er en jobb. Jeg tar det på alvor. Jeg tar jobben min på alvor. Jeg takker Gud for å ta den jobben. Og vi liker jobben min. Ja. Oh, yes. Var det noen punkt underveis der du hadde tvil på om dette kom til å gå? Jeg sklei litt i satsen der, men jeg hadde fokus på målet. Min jobb er å dele ut smerte, og det er en jobb jeg er god på. Og det er en jobb jeg setter min ære i. Så hadde det ikke gått denne gangen, så hadde jeg funnet han. Og han hadde fått svi. Så konfirmanta. Dere kan selvfølgelig... Nei, ikke prøve engang. Har du noe å si om konfirmanten som prøvde seg på Red Bull? Har du noe å si om din motstander, på en måte? Eller føler du... Jeg må si jeg blir sint når jeg ser på han. Men han skal få en ny sjanse. Men hvis han prøver seg igjen, så kommer jeg og tar han. Og familien hans. Så, og konfirmantlæreren hans. Så kjære konfirmanta, ikke prøv dette hjemme. Eller på konfirmantlær. Eller noen gang. Eller i kjerka. Hold dere unna Red Bull, Battery og Mad Crocs. Kan du si at du synes det er veldig gøy på lær? Veldig gøy på lær. Kjempegøy på lær. Spesielt det her beachvolleyballen, den synes jeg er kjempegøy. Og så pakke igjen. Så, jeg elsker såpåke. Litt glatt. Jeg er litt redd for å slå meg når jeg sklir. Veldig greit når du har såpass mye polstring da, i såpåke. Litt greit, det er det. Litt greit. Like best såpa amerikansk fotball. Jeg er mer glad i å takle enn å bli taklet. Glad i å takle enn å bli taklet. Det er litt skummelt. Og vi lar det være dagens motto fra Martin Berland Øystese. Han er mer glad i å takle enn å bli taklet. Ha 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 ha!